Du kan jo alle disse her, du kan jo ha alt slags type lys i litt, så stiller de alle veier. I dag har vi valgt å stenge restauranten for disse frivillige fotograferne i Arendal Fotoklubb. Så nå har vi demontert absolutt alt vi har av veggpynt på morgenen i dag. Og så skal de tapetsere rett og slett hele restauranten med bilder fra Torchic Place. Kastell, bar og restaurant på Landbrygga får ingen penger i kassa denne kvelden. Restauranteier Signe Rose har stengt døren til en av sine fem virksomheter til fordel for frivillighet. Noe som ikke er en sjelden vare fra denne mannen. Jeg er regnskapsføreren min. Han har vi noen diskusjoner med av og til angående frivillighet og hvor langt vi strekker oss her av og til. Han hadde ikke vært enig om vi skulle stenge i dag heller. For det er ikke første gang Sigmund er delaktig i frivillighet. Under pandemien jobbet han dag og natt på kjøkkenet for så å frakte maten til blant annet Frelsesarmeen. Og han serverte gratis mat til hele mannskapet under Tall Ships Races. Og dette er bare toppen av isfjellet. Jeg lager jo mat for håndballkamper og fotballkamper og sponsorer jo alt som finnes. Jeg bygde en sportsbar på et gammelt hjem. Vi føler vi må i hvert fall bidra med det vi kan. Fra å gå fra en restaurant for 15 år siden har han nå fem. Sammen med sin kone Monica driver Sigmund i dag fire restauranter på Landbrygga i Arendal og Arendal Catering på Hove. Han er dermed en av de største arbeidsgiverne i Arendal sentrum med over 90 ansatte. Jeg hadde jo aldri sittet her hadde det ikke vært for alle de veldig dyktige menneskene jeg har rundt meg. Og det er jo det er også en av grunnene til at jeg har mulighet til å drive med så mye frivillig arbeid og sånt nå. Rose har vært sjømann i 13 år. Han har vært bygningsarbeider, båtbygger og laget innredninger til pubber og restauranter. Og selv uten kokkeutdannelse ble han en verdsatt kokkekunstner i Eivind Hellstrøms Masterchef-konkurranse i 2009. Men nådde ikke helt til topps. Jeg røyk på å bake kake. Til tross for pandemi, dyrtid og en kanskje ikke så vellykket kake, holder Sigmund motet oppe. Restaurantene holdes åpent hele året, fordi Sigmund mener det er viktig for byen. Jeg hadde jo en plan om å gi meg når jeg var 50 med dette restaurantlivet. Men det er så gøy, og det skjer så mye i Arendal. Det gjør at jeg får bare lyst til å holde på lenger og lenger og lenger. Er det verdt å stenge restauranten for deg? Ja, selvfølgelig.